Ja, riktig god morgen og riktig god lørdag. Så dere ser så det er ikke bare min bobil som står i gata. Så det er noen som har funnet at dette var et rolig strøk og har tilbrakt natten der. Det er jo fornuftig, for dette er et rolig strøk. Ja, nå har solen kommet tilbake, og det var på tide. Når vi virkelig savnet den. Vi så jo solen litt her og der i går da. Noen 5 minutter her og 10 minutter der. Men dagen var stort sett preget av tåke og skyer, og til kvelden så kom det til og med en regnbyge. Så i realiteten så har vi ikke hatt solskinn fra skyfri himmel siden på torsdag. Så nå er det virkelig på tide at vi får en skyfri og varme dag. Men det er ikke varmt nå. Jeg vet ikke om jeg tør si hvor kaldt det er. Det er ikke mer enn 6 grader her. Og nå skal vi se. Vi kunne jo ønsket oss litt mer varme. Men solmengden, den er det ingenting å si på. Riktig god lørdag.